Dennis! Helt alvorlig. Hva er det? Det ligger snus på hele gulvet. Vet du hva? Hvor mange ganger har jeg sagt til deg at den snusen skal ligge i hvert fall et askebeger eller noe? Det ved siden av sengen vår, Dennis. Det er forferdelig ekkelt. Ja. Ja? Ja, ja, men se, jeg har ikke noe... Du har solgt de der skuffene også, så jeg har ingenting å legge dem på. Vet du hva? Det er verdens dårligste unnskyldning. Nei. Ikke min feil. Nei, det er ikke Dennis sin feil. Ikke tap han! Jeg tror vi skal faktisk ha en alvorsprat nå, Dennis. Nei. Det er på tide. En sit-down. En sit-down, faktisk. Helt seriøst. Ta i deg selv, da. Nei. Rydd opp, kom igjen! Nei. Kom igjen! Ta det! Rydde! Dennis, jeg mener det. Kom igjen! Nå rydder du! Dennis, jeg mener det! Nå rydder du opp etter deg! Søren heller! Nei, slutt nå! Ja. Den er overalt, liksom. Ja. Ved siden av sengen, på kjøkkenbordet, på stuebordet. På toalettet. Ja, på toalettet. I dusjen har jeg funnet snus. Kjøleskapet. I boden. I bilen. I bilen. Hæ? Snus? På putene? Ja, snus? Jeg sovna der en gang. Snus? Snus? Vi har til og med snus i sofaen her et eller annet sted. Jeg har snudd den puter. Har du det? Ja. Det er snus overalt. Helt alvorlig, Dennis. Nå har vi faktisk blitt kontaktet til helsedirektoratet, Dennis. Oi, er det så gale? Nei, men de lurer på om du kan være interessert i å prøve å slutte. Og at vi rett og slett gjør en greie ut der. Jeg har jo sluttet en gang. Det var jo når jeg var på Robinson. Da glemte jeg jo at jeg snuset, for jeg var så sulten. Ja. Du var jo støkk på en øde øye over tre uker. Så jeg hadde sluttet, egentlig. Ja, men hvorfor sluttet ikke du bare da? Fordi at Petter Pilgaard ga meg ikke noe snus. Ja, men ikke, du får ikke skylde på han. Jo. Viljestyrke, Dennis, det er jo det det handler om. Men kunne du tenke deg å slutte å snuse? For det første bruker du så sinnssykt mye penger på den snusen. I hvert fall en boks til dagen. Ja, men tenk deg, det er jo 700 kroner i uken, Dennis. Ja, det er 1400 kroner på 2 uker. Ja, men altså, tenk så mye annet gøy du kan gjøre for de 1400 kronene. Det er så bortkastet penger, da. Og du snuser hele tiden. Er du så avhengig i det? Du holdt ut på Robinson. Ja, men da var det noe annet jævlig å tenke på, som å ikke spise på 4 dager. Jo, men likevel da. Det overgikk det alt det andre vondet som skjedde med meg. Hvor lenge har du snust da, egentlig? Siden jeg var 14 år. Amen Gud! Ok, skal du slutte? Skal vi spare de pengene? De kan vi bruke på kasino i Las Vegas i stedet for. Ok. Ok? Du kan få en egen sånn sparebøsse. Der vi legger faktisk på penger. Sånn at du ser det, 100 kroner dagen. Wow. Tenk så gøy da. Tenk så mye kult du kan gjøre for de pengene. Åh, det høres litt vanskelig ut da. Synes jeg. Ja, men det er jo klart at det blir vanskelig, men altså motivasjonen må jo være at du har masse penger du kan bruke på andre kule ting, og ikke minst helsen liksom, og tærne dine. Snusing har jo all... Hva er det du sitter med en snus også liksom? Hva er det mens vi sitter og diskuterer det? Få det utspytt ut! Ok, jeg tar utfordringen. Ok, vi skal laste ned den appen da. Begynn med det. Jeg har hørt at den er superinspirerende. Folk bare liksom blir litt sånn giret. På App Store, sant? Rett inn på App Store. Jeg slutter på grunn av... penger, helse, avhengighet, mine nærmeste, utseende. Penger? Mine nærmeste. Å, herregud. Sånn, da er det good. Da begynner jeg. Ja. Da har jeg vært snusfri i 15 sekunder. Og jeg har spart 0,01. Kroner. Hæ? Kult! Hjelp! Se det! 2 øre har jeg spart nå! Vi bare sitter her og ikke gjør noe. Hjelp meg. Hvordan kan jeg? Flere råd. Åh, spør meg om jeg er stresset og sånn. Er du... Nei. Flott, kroppen din elsker det. Hæ? Ok, Dennis. Nå har du sagt det. Nå tar du utfordringen på strak arm. Ok. Og uansett hva som skjer, så skal ikke jeg se flere snus ved siden av sengen, eller på badet, eller i dusjen, eller i leppen din. For vet du hva? Du får veldig stygge tennene. Det er litt ekkelt, faktisk. Ja. Det er ikke digg. Du kan ikke liksom bare komme hjem og bare kline med meg, bare sånn helt ut. Sånn at du må liksom ut med snusen, og så smaker det snus. Nei, takk. Ellers takk. Ellers takk, jeg vil ikke! Ok.
men jeg kommer til å bli så stolt av deg. Skal vi prøve? Ok, men... Ok, fortell meg hva du vil bruke de pengene på da. De du sparer. Alle de pengene jeg sparer. Jeg setter dem på en konto faktisk. Og så skal jeg til Vegas. Og så skal jeg på rouletten. Og så skal jeg spille en runde med det beløpet som står på den kontoen. Alt sammen skal jeg på en spin-roulette. Jeg skal kvitte eller dobbelt. Jeg skal doble det. Se det, nå kontakter de meg allerede. Bra, slutt å snuse. Woho! Dette blir bra, Dennis. Jeg har troen på deg. Jeg vet at du kan klare det. Nei, jeg skal ikke snuse.